Jeg fant noen sitater fra avisa. 30. august så ble det beskrevet av Dagsavisen som regjeringens smørbukk, siden han er den mest likende typen i flokken. Den er koselig. Dagen etter så kontra du, og da sto det i BA at du ikke kunne love at det ble mindre bompenger. Så du er en smørbukk med ryggrad. Det liker vi. Det trenger vi i tider som krever endring, mot og sterke meninger. Jeg hadde gleden av å møte han under jorda for ikke så lenge siden. Da åpna han et tog. Togtunnel, Follobanen. Da var det svære maskiner. Så han har virkelig tilpasset seg. Fra mat og traktor til heavy action, store driller, feite biler. Han er odelsgutt og kjøttskjærer av utdanning. Så i dag er han her for å kutte til benet på den politiske agendaen. Ta godt imot samferdselsministeren. Velkommen. Tusen takk for det. Smørbukk-dimensjonen, den ble naturligvis dagen etter, tre år sleit i Landbruksdepartementet for å bli kalt det. Dagen etterpå kom Bård Hoksrud inn i regjeringen og overtok hele elendigheten. Så nå er jeg tilbake til han sure type sunnmøringen som bare er ute etter å spare peng. Og det er for så vidt en rolle jeg trivs i det også. Men vi har utrolig mange muligheter i bilpolitikken. Og jeg mener jo at det, selv om her er mange turbulente diskusjoner vi kommer til å ha de kommende årene også, for eksempel bompenger. Så vi er jo bilpolitikken en av de områdene der vi faktisk sett at politikk virker. Og det er av og til sånn at politikere nesten blir overrasket over det. Men hvis en ser for eksempel på elbilpolitikken, så er det et godt eksempel på det. En bestemmer seg for at vi skal bruke avgiftspolitikken til å få ned utslippet av transportsektoren, så legger en gradvis om bilavgiftene, både for å prioritere elbilene, åpenbart, men også for at du ikke nødvendigvis bare skal avgiftsbelegge motor og kapasitet, men faktiske utslipp. Og vips, så ser en endringer i bilparken. Og det er egentlig nesten en sensasjon for oss, de få gangene vi ser at politikk også funker raskt. Men det har det altså gjort. De siste årene har det vært et formidabelt skifte i hvordan vi tenker, bruker og handler bil, med utgangspunkt i at avgiftene faktisk fungerer. Og så tror jeg fortsatt at bilen er en sentral del av den framtidige transportløsningen i dette landet. Enten det er personbilen eller det er tungbilen. Ganske enkelt fordi vi er et langstrakt land, med dårlig utbygd kollektivtilbud, og kollektivtilbud blir først bygd ut rundt de store byene. Men for meg som kommer fra et gårdsbruk i Dalsfjorden i Volda, så er det en stund før kollektivtilbudet blir spesielt attraktivt. I dag kan jeg invitere alle for eksempel hjem til meg, det kan jeg med forvissning gjøre. Bussen går på fredag klokka 2, så går han ut igjen neste fredag klokka 10. Og det gjør at det er ganske begrenset hvor mange som kommer på besøk, naturlig nok. Men det viser jo at for veldig mange som bor rundt omkring i ditt landet, så er ikke bilen et luksusgode. Det er en nødvendig del av hverdagen. Helt nødvendig del av hverdagen. Og derfor så må vi fortsette å satse på infrastruktur. Derfor må vi bygge mer vei. Derfor må vi bygge den rasjonelt og effektivt. Og siden 2013 er investeringene på samferdselssektoren økt med 75%. Vi lager tidens mest ambisiøse nasjonale transportplan. Vi skal bruke 1000 milliarder kroner i 12-årsperioder på å bygge infrastruktur. Men vi må også bygge den smartere og mer kostnadseffektivt. Og derfor har vi gjort store reformer i transportsektoren for å få mer igjen for pengene. Og så tror jeg jo, siden jeg tilfeldig valgt bilbildet bak meg, at ikke alle kommer til å kjøre rundt i slike biler. Jeg bedt om å si noe om det. Hva slags biler skal vi egentlig velge? Og det er fantastisk at jeg kan være fullstendig politisk ukorrekt og si at det er ikke opp til meg å bestemme det. Heldigvis. Vi kommer fortsatt til å se ulike valg. Men vi kommer til å se en forsterket klimaprofil i hvordan det politiske Norge legger til rette for at folk skal ta klimasmarte valg.
Innan 2030 ska vi reducera klimagasutsläppen från transportsektorn med 50%. Det är extremt ambitiösa mål. Det är långt mer ambitiösa mål än någon andra land här på transportområdet per nu. För det har inte velat påtatt sig den samma förpliktelsen. Men vi vet att hvis vi ska nå Parisavtalens mål innan 2030, så har vi i praxis tre sektorer utan kvoteplikt. Landbruk, transport och bygg. Och det är transport vi måste ta den tyngste börda för att få det till. Och det betyder att det som vi har sett de senaste åren av gradvis drejning i rättning och premiere klimavänliga bilar, det fortsätter. Och därför har regeringen ett mål om att vi i 2025 bara ska sälja nullutsläppsköretøy i Norge. Ambitiöst, räcker vi det? Tidligt att säga. Men det lägger en tydlig politisk förväntning till hela marknaden på vilken väg vi vill gå. Och det ger för så vidt en förutsigbarhet också till de som ska handla på vad den politiska ambitionen är över tid. Och det tror jag är den största svagheten vi hittills haft, är ju för raska omvältningar som gör att vi inte får tillpassning i marknaden, vi får inte förutsigbarhet för näringsaktörerna och vi får inte förutsigbarhet för de som har beställt en bil och ska köpa den. Och det betyder att med ett slikt signal har vi också sänt ett klar förväntning i marknaden på vad slags virkemedelpolitiken på ett olikt tidspunkt vill måtte komma till att ta i bruk för att nå de ambitiösa krav vi heller målar vi har satt. Men vi tränger fortsatt viktig arbete för att få upp ytterligare salget i tidlig fas nu. Och det handlar om att vi måste få på plats också den grundläggande infrastrukturen. Alltså vi tränger kritisk massa av lav- eller nullutsläppsköretøy som gör att vi faktiskt får upp en tillräcklig infrastruktur längs med vägarna som gör att laddning funkar. Och som gör att vi faktiskt grejer att ha ett land som fungerar med en annan mått att köra på. Så kommer teknologiutvecklingen också i åren framöver till att göra att det många av de ting politikerna säger att det är svar idag inte nödvändigtvis visar sig vara det rätta svar imorgon. För teknologin tar innersvingen på oss en gång till som man har gjort så många gånger för. Men vi vet en ting. Och det är att förorensningen, utsläppen från bilparken, må ned. Och den viktigaste måten att få det till på är avgiftspolitiken. Och så såg vi ju i år, när vi la fram statsbudgetet, dels till kritik från många. När vi valde att utsätta övergången till WLTP ett år. Att vi grejer att både kombinera ambitiösa målsättningar för utsläpp med förnuftig tid till branschen och faktiskt hantera en slik omläggning. I åren som kommer ska vi bygga mer väg. Vi ska bygga mer kollektiv och vi ska bygga mer järnbana. Av den enkla grund att folk kommer till att resa mer. Det kommer att resa mer varierat och vi kommer att se att transportsektorn är bland de sektorerna som ändrar sig raskast. Ganska enkelt för i framtiden så kommer väldigt många av oss till att bo i de stora byarna. I 2050 säger FN att 50% av världens befolkning kommer till att bo i en stor by. Också i Norge ser vi den flyttningen som är vår in mot de stora byarna i lång tid. Det är också tyda på att det snur. Det gör att vi på den ena sidan må lösa de kollektiva utfordringarna vi har i och runt storbyarna. Kräver massiva investeringar i kollektivtransporten. Samtidigt blir kollektivtransporten med det antagligen helt annorlunda än den vi ser idag. För hvis vi ska resa kollektivt så vill vi må få ett kollektivtillbud som trots allt tar oss från den dörra vi går ut till den dörra vi ska gå in på en tid som gör att vi väljer det kollektiva tillbudet. Och det gör att jag tror att billösningar som matar dig in på en större nät av kollektivtillbud också kommer till att växa formidabelt i åren framöver.
Ganske enkelt fordi at folk kommer til og vil reise raskere og mer effektivt, ikke mindre raskt og mindre effektivt i tiden som kommer. Vi har stort sett dårligere tid, føler vi i hvert fall, enn vi noen gang har hatt. Og det gjør at for en del av bilmarkedet så tror jeg at nye løsninger og salgsmulighetene også ligger i ikke bare privatbilmarkedet, men et stadig voksende marked i lys av delingsøkonomien, i lys av andre måter å organisere trafikk og transport reiser seg på. Og det ligger der muligheter, og det ligger omstillingsbehov. Og det gjør at vi har spennende tider foran oss i transportsektoren. Og så skal vi fortsette å jobbe med de strukturelle, grunnleggende tingene som gjør at folks reise hver dag faktisk går opp. Må si litt om bompenger siden jeg ble utfordret på det. Jeg er 34 år og begynner å få grå hår. Det har kommet de to siste månedene, og bompenger er hovedårsaken. For jeg erkjenner, og det er bare å slippe det ut av sekken først og sist, jeg erkjenner at når vi skal begrense trafikkveksten i de store byområdene, så kommer en til å oppleve at å prise trafikk er den mest effektive måten å oppnå nullvekstmålet på. Og derfor har jeg vært ærlig med mange på at de som tror at bompengene kommer til å forsvinne rundt de største byene, der målet er å redusere trafikkveksten, de har lite å glede seg til. Det er en erkjennelse av at Fremskrittspartiet, som har vært mot bompenger, har fått gjennomslag for å redusere bompengene i distriktsbomprosjekter. Vi bruker nå over 500 millioner på å gi rabatter i de i statsbudsjettet neste år. Vi har gjennomført en bompengereform som nå har tatt antall bompengeselskap fra 60 og ned i 5. Det gir reduserte innkrevingskostnader, det gir reduserte finansieringskostnader, men det blir ikke vekk, for det er ikke vi flertall til. Og det som er fantastisk med den politiske diskusjonen i Norge, det er at det høres jo stadig ut som stadig flere blir mot bompenger. Det synes jeg er grunnleggende bra. Men det skjer et eller annet når det skal voteres. Da er en plutselig for likevel. For en mangler pengene. Men det som har vært bra, som har vært vellykka med hele bilavgiftspolitikken de siste årene, er jo at det har fungert. Og vi har altså inkludert veksten som har vært i bompenger, og som vi erkjenner til våre der, så har vi altså 2 milliarder kroner mindre i inntekter fra bilavgifter nå enn vi hadde i 2013. Og vi har betydelig vekst i veibevilgningene. Og det er altså først i denne regjeringsperioden at pengene brukt på infrastruktur på vei er høyere enn skatteinntektene fra bilparken. Og det er faktisk av vesens betydning akkurat det. For selv om jeg har stått i mange valgkamper og aktivt proklamert motstanden mot høyere bilavgifter, som vi har levert på, så er et av hovedargumentene hele tiden vår kobling mot det som skjer på infrastruktur. Og nå bygges det vei som aldri før, og det gjør at det er bedre framkommelighet for mange av de som også bruker den. Så er det jo sånn, dere ser jo på bildet at Ketil fortsatt er med. Jeg prøver å få sendt noe til USA nå, så jeg slipper han å hengende i hornet på veggen hele tiden. Men han klamrer seg fast så lenge han kan. Og jeg har sagt, det er jo en av de morsomme tingene med å ta over samferdselsdepartementet etter Ketil. Det er jo at mange sier at jeg hopper etter Wirkola. Det opplever jeg jo ikke. Det er mer som å hoppe etter fallskjermen. Men det tror jeg handler om en grunnleggende forståelse mange plasser om at det som har skjedd i transportsektoren de siste årene har vært at vi har både klart å reformere en hel sektor samtidig som vi har bygd ut som aldri før. Jeg var statssekretær for Ketil første året vi satt i regjering. Da jobbet vi voldsomt med etablering av nye veier. For det er noen som har vært bort og sett på en del av de prosjekter som de nå bygger ut, og husker tilbake igjen til den diskusjonen. Stor politisk prinsipiell diskusjon om noen andre enn statens veivesen var kapable til å bygge veier i dette landet. Nå kjemper lokalpolitikere etter lokalpolitikere om å få sitt veiprosjekt inn i porteføljen til nye veier. Fordi at utbyggingen har gjort at kostnadene har gått ned med 20%, og netto nytte på de kontraktene de hittil har inngått,
har auka med 20 milliarder kroner på de samme investeringene. For den klart at den kan leise. Når vi startet reformeringen av jernbanesektoren, så var det mange som tenkte ja, fragmentering og oppsplitting og oppstykking, hvordan skal nå dette gå? Jo, nå så vi et konkret resultat av det. Når kontrakten med Go-Ahead var signert denne veka, og kostnaden fra å operere Sørlandsbanen og Jærbanen går fra 480 millioner i året til 150 millioner i året. Det betyr at vi gjennomfører store reformer i transportsektoren som gjør at vi skal få mer for pengene, bygge ut raskere, bygge ut bedre, og ny teknologi vil hjelpe oss for å få en bilpark som også opererer infrastrukturen, mer sammenhengende, i lag med kollektivtilbudet, eller, som i dag, i mange områder, bilen er det eneste reelle alternativet for oss. Og det gjør at det blir spennende tid også i samferdselsdepartementet fremover. Jeg takker for oppmerksomheten, og så ser jeg på klokka at det da har omtrent 10 minutter til spørsmål. Så takk for oppmerksomheten så langt. Det er ikke hver dag vi har mulighet til å snakke med en statsråd direkte. Han inviterer til spørsmål. Da vil jeg spørre dere, han sa i sitt innlegg om at de ville tilrettelegge for strukturelle endringer politisk for å fremme en bærekraftig og fornuftig utvikling. Tenk litt på det. Hva vil dere si direkte til statsråden, hvordan han kan bistå dere for å møte en bærekraftig fremtid? Førstemann her, venter du for mikken, så alle kan høre spørsmål også. Jeg vil bare utfordre deg litt på det du sa om bilavgiftene. I budsjettet så belastes fossilbil med over 60 milliarder kroner i avgifter. Over halvparten av det, altså mer enn 30 milliarder, kommer fra drivstoff og bompenger. Samtidig så subsidierer vi elbiler med 8 milliarder kroner. Kan regjeringen garantere at vi som kjøper en elbil i 2019 ikke efter relativt kort tid vil få vesentlig økte avgifter på elbil gjennom GPS-måling eller på andre måter? Du sier at vi i 2025 bare skal kjøpe elbiler, men et sted må vi jo få pengene til å bygge alle veiene. Så spørsmålet er, kan du garantere at ikke det kommer vesentlig økte avgifter på elbil efter vi har kjøpt dem? Nå høres det ut sånn som konkurrentene mine i Stortinget. Og svaret er det samme her. Garantier gir en statsråd aldri. Men hvis vi skal være ærlige, altså, du er inne på kjerna. Hvor lenge kan elbilfordelene være av et omfang som over tid svekker vår felles finansieringsevne til å bygge ut infrastruktur? Det er kjernespørsmålet. Og det har du naturligvis et poeng i. Så har vi jo sagt at elbilfordelene nå skal vare ut dine stortingsperioder. Og jeg tror vi også i neste stortingsperiode vil se en del elbilfordeler. Men ikke nødvendigvis i samme skala på alle områder som nå. Og det handler jo om at kollektivfeltet må fortsatt ha plass til bussen. For eksempel. Så jeg tror det er ingen politikere som egentlig vil snakke høyt om det, men på et eller annet tidspunkt så må det være plass til bussen også i kollektivfeltet. Og den fordelen kommer til å forsvinne på et tidspunkt. Så der vil være tilpasninger vi må gjøre i året etter denne stortingsperioden som handler om at vi faktisk må få effektiv flyt i trafikken i stort, og vi må ha en skalering av inntekter som gjør at hvis alle kjører nullutslippskjøretøy, så forsvinner jeg av de største finansieringskildene vi har. Da må vi finne andre. Og det gjør jo at det blir ingen garanti. Men det er trygg og forvisning nå, og vi kommer også til å se nullutslippsfordeler inn i neste stortingsperiode, men ikke sikkert alle som vi har i dag, ganske enkelt, fordi vi kommer til å måtte finne andre løsninger når kapasiteten i infrastrukturen er fullt utnyttet. Fornøyd? Bra. Da skiller du de ut fra konkurrenter i Stortinget. Ja.
det noen tanker om hvordan man skal avgiftsbelegge autonome, selvkjørende, delte biler? Nei. Det tenkte jeg meg. Ja. Men jeg sier to ord om det likevel, fordi autonome kjøretøy på vei inn. Og jeg tror vi kommer til å ha mange utfordringer før vi havner i avgiftsregime, for å si det enkelt. Altså, jeg er for ny teknologi, og jeg helt sikker på at fremtiden ligger dette. Men for oss som liker å kjøre bil, og tenker på å slippe rattet, og legge oss bak i setet, tror jeg er mental sperre for mange. Så skal vi altså få inn denne nye teknologien samtidig som eksisterende biler går i trafikken. Og der er den største utfordringen som jeg bruker mest tid på når det gjelder autonome kjøretøy. Det er hvor det skal fungere i den felles utnyttingen av infrastrukturen med folk som ikke tenker som en datamaskin, men som tenker som folk. Og dette skal skje samtidig. Og vi skal altså sørge for at hvis en katt springer ut i veien på den ene siden, og en unge den andre, så velger den autonome bilen å kjøre på katten. Nei, nei, nei. Men det er den grunnleggende strukturelle utfordringen disse nye kjøretøyene kommer til å gi oss. Og jeg tror hvis politikken skal henge med, så betyr det at vi på disse tingene, så er det aller viktigste vi må ta oss av, det er regelverk til å teste, pilotere, forsøke å ta dette gradvis inn i trafikkbildet, fornuftig og ansvarlig. Og når vi kommer et milevis stykke lenger, så kan vi diskutere avgiftsdimensjonen av det. Men nå handler det om at vi i Norge, som er et land med lite land med relativt tynt befolkeområde, vi er egentlig ideelle til å teste denne type ny teknologi. Så vi har andre problemstillinger vi må løse først. Nå skal vi ta det etter hvert. Han hadde svar likevel, Bernt. Flere? På samferdselsminister-biten, ikke den andre biten, men det sånn. Men jeg kan ikke være finansminister hele dagen. Helt bak der har vi en... Vi tar et spørsmål litt tilbake til dette med veibygging. Regjeringen har jo den siste tiden prioritert utbygging av kollektivtilbudet rundt storbyene i ganske stor grad. Og så er det for oss som da liker å kjøre bil, spørsmålet er jo da, innebærer dette tilsvarende nedprioritering av veinettet i de samme områdene, eller vil... Vi gjør liksom Ole Brom, begge deler. Ja, svaret er det siste. Begge deler? Begge deler. Ole Brom er jo, altså, hvis jeg er smørbok, så hva skal vi kalle Ole Brom, tenker jeg bare. Det er jo... Nei, altså, det, hvis en ser hva som har skjedd på det sentrale Østlandsområdet, for eksempel, av utbygging av nord, altså hvis du ser E6 nordover, godt eksempel på det, så skal vi altså bygge ut E6 nordover til Lillehammer samtidig som vi skal bygge ut Indre Intercity. Vi snakker om parallellitet mellom Ringeriksbanen og E16. E18 blir bygd ut som bare rakken. Mellom Kristiansand og Stavanger kommer det nå sammenhengende utbygging av E39. Det står ferdig i 2029. Et fellestrekk, et prosjekt, kjør på. Så ja, kollektivtilbudet blir sentralt for de som bor og virker inn og ut av byen. Men samtidig er det sånn at gods og folk skal fram i dette landet, og det gjør at vi også trenger massiv utbygging av veinettet i og rundt de største byområdene, også i årene som kommer. Kan du sette opp fartsgrensa mellom Oslo og Kristiansand til 120? Det tenker jeg garanterer, kan man love. Nei. Men svaret på det er at jeg har altså veidirektoratet i gang med å se på om det er mulig å sette opp fartsgrensene til 120 på en del strekninger. Og så har jeg tenkt å vente til, for jeg svarer på det, for jeg sier hva vei jeg tenkte jeg. Det er kult. Kul statsråd. Han kom plutselig. Wow. Bra. Flere spørsmål? Kommentarer? Innspill? Denne muligheten får du ikke hjemme det første. Direkte inn til kjernen av bestemmelser. Jeg griper ikke muligheten, derfor er det bare duster. Det er greit. Du er ingen dust. Du har levert meget bra. Tusen takk for et glitter innlegg. Vi har skreddersydde gaver til alle talere. Det er et fantastisk pledd, og alle har en budskap bak seg, selvfølgelig. Arne, han var veldig positiv til Drammen, så når det kommer autonome biler, så kan han bruke et pleddet til å hive det over hodet sitt hver gang han passerer Drammen.
Mens du trenger et pledd, fordi du desperat sitter og fryser på bussholdeplassen og venter på besøk. Vær så god. Stor applaus til statsråden.